Jeg ser ikke ut på hår i dag, fant ikke caps, fant ikke lue, så ja, det blir sminkebåndet mitt. I dag er det en helt nydelig dag, jeg har vært ute i mange timer, jeg har filmet med Fredrik, jeg har vært ute og tatt bilder med Markus, og det føles veldig bra. Har gosset meg, og har kost meg, og ting skjer, og jeg er glad. Selv i disse koronatider så har jeg det bra. Folk spør meg ofte om jeg er redd, og nei, jeg er ikke redd. Men jeg kjenner jo det at vi skal jo ha bursdagsfest her og sånn neste helg. Og da er det mange som kommer, og jeg kjenner jo at jeg blir litt grann redd når vi skal ha nesten 50 pers her. Så jeg håper jo at folk trekker seg. For jeg er ikke så gira på å ha koronasmittede i sengen, for å si det sånn. Men det er jo ikke det vi skal snakke om i dag. Jeg skal ha en junkyard-video, og jeg er så glad for at ikke dere er lei i disse videoene her, fordi det er så mange som spør om de, og det setter jeg så pris på. Jeg elsker jo disse videoene her selv av hele mitt hjerte. Jeg har jo vært fan av junkyard i så ekstremt mange år, og det var jo de som fikk meg og eksen min til å ville starte opp et klesmerke. Vi ville starte liksom sånn... Blir skikkelig tjenese, flyttet til LA og bare blir sånn, ja. Og min inspirasjon er hentet fra Junkyard. Jeg har handlet på Junkyard siden 2012-2013 eller noe, så det begynner å bli noen år. Jeg er et litt rart humør i dag, men det får være. Men, jartillegg velkommen skal det kan være i hvert fall. Jeg er så jævlig gira på å vise dere hva jeg bestilte meg. Enkle av disse plaggene her er bare sånn, er så fet. Og det ene plagget har jeg på meg nå. Adidas. Det første jeg gjør når jeg skal velge ut klær til de videoene her, er å søke opp Adidas. Fordi det er så mye kule Adidas-klær på Junkyard. Altså, jeg blir helt gær. Så jeg satt på Café Sør sammen med Fredrik, skulle egentlig klippe og redigere. Men så tenkte jeg sånn, jeg er ikke helt i form, vil heller plukke ut plagg. Og så søkte jeg Adidas, og bare sånn, what? Det har kommet inn så ekstremt mye kule Adidas. Og jeg bare ble helt sånn, wow, den og den og den og den. Ja, jeg vil bare si at alle hettegenser og sånn som jeg bestiller er som regel i XL eller XXL eller ja, så store størrelsen som mulig, fordi jeg er veldig glad i det. Sitter jeg veldig langt ned. Det var sånn her jeg startet YouTube, når jeg først dreier med YouTube, så var det sånn, hallo, jeg må begynne å ha rak rygg. I hvert fall, det neste plagget jeg skal vise dere er også en Adidas hoodie. Men det her er det sykeste jeg har sett, det er så kul. Se her nå. Adidas. Wow! Altså, når jeg så den her, jeg bare, fy faen, den der må jeg ha. Så jævlig kult gjort, liksom. Jeg ble helt frelst av den her. Den har jeg i extra large. Den her er også i XL. Jeg har jo hatt på meg disse klærne her noen dager, og jeg tenkte jeg skal begynne å gjøre det. Jeg skal begynne å prøve plaggene litt før jeg snakker om det, så jeg kan fortelle litt om hvordan jeg føler de sitter på. Og den svarte her, den er sånn... Den er litt sånn tyngre i stoffet. Den er ikke noe tung å ha på, men den er litt sånn tyngre i stoffet. Den her er veldig sånn kjempebløt og soft på innsiden. Og veldig lett. Mens den her, den sitter litt mer sånn stritt på en måte da. Eller ikke stritt, altså, ja. Jeg vet ikke helt hvordan det er. De er dritgode å ha på begge to, og jeg elsker å ha store hoodies som jeg bare kan slenge på meg any day, hvor jeg ikke skal noe spesielt. Og hvis jeg skal noe spesielt også, fordi det er kult, og jeg elsker å gå i store hoodies. Det er det beste jeg vet i hele verden. Så det er sånn, den dagen jeg får meg en kjæreste, og han sier sånn, vil du låne hoodien min? Så er det ikke noe spesielt, fordi jeg går etter uansett. Så, spør meg om å låne buksaen din, så snakker vi. Next er den kuleste buksa jeg noensinne kommer til å eie i hele verden. Den Adidas buksa her. Altså, fy faen, den sitter så jævlig bra på. Den sitter akkurat perfekt, og jeg er jo sånn, jeg har jo gått opp litt i vekt rundt rumpa og lår, så jeg er jo litt sånn, vet ikke helt hva jeg skal bestille når jeg først skal bestille, men takket være den der guiden på Junkyard, så på sidene der, så står det jo hvor høye modellene er og alt det greiene der, så det var lett å finne ut hvilken bukse jeg skulle bestille meg. Og når jeg prøvde den på, den satt som et skudd rundt livet, og jeg bare sånn, ah, yeah! Men på grunn av håret mitt, se for dere den her til en svart topp, for eksempel til denne toppen. Jeg bestilte meg en tubetopp. Jeg er ikke så veldig glad i sånne her topper, med mindre jeg har sånne bukser som den rosa, som på en måte er litt opp i livet. For da blir det litt kult. Det er kult å vise litt magehud. Den her også sitter skikkelig bra, og skulle gjerne ønske man hadde litt større pupper, så man ser ut som et kvinnemenneske. Men det går greit. For to måneder siden så hadde jeg C-kopp i BH-en min, liksom, uten innlegg, og puppene var sånn akkurat passe i den. Og nå har jeg blitt flinkere til å ta en uke pause hver måned, sånn at jeg kan ha mensen og sånn. Da har puppene blitt små igjen, og jeg blir sånn, no! Så vi får leve litt med det, men det... I love you anyways. I like you a lot. You're nice, titties, yes. Så det går fint. Så jeg synes den toppen her satt veldig kult til de buksene, og jeg tenker at nå når sommeren kommer, så blir det mye hudvisning, for å si det sånn. Mange som lurer på hvorfor jeg viser så mye hud, og så spør jeg sånn, ja, hvorfor ikke? Er det fordi du liker oppmerksomhet? Ja.
ferdig snakket. Den neste tingen jeg vil vise må jo være noe av det kuleste jeg har eid i hele mitt liv, helt ærlig. Og det er en Guess-dress. Det ser ut som en sånn skidress. Den er elastisk, den er varm innvendig. Det er ikke en skidress, men det ser ut som et todelt sett. Men det er ikke det, det sitter i ett. Og den er så soft og så myk, og jeg føler meg så rik når jeg går i den. Fordi at Guess, det er jo ikke verdens billigste merke, men den koster 1500 kroner. Hvis du liker kule klær, og hvis du liker å skille deg litt ut, og hvis du liker Guess, eller liker litt sånne kule merker, så er det så jævlig verdt det, fordi at jeg går i den her hver eneste dag, og den er så myk, og så ekstremt deilig å gå i, så jeg er veldig, veldig glad for at jeg bestilte den her hjem, og den sitter som et skudd, og jeg får bra rumpe i den, får ingen camel toe. Helt nydelig, anbefaler virkelig, den her passer til både gutt og jente, ikke noe problem med det hele tatt. Jeg har bestilt min i medium, men jeg kunne lett ha bestilt den i small, for den er veldig stretchy. Så yes, det her tror jeg er mitt aller beste kjøp på Junkyard ever noensinne, tror jeg. Jeg er så frelst og forelsket i denne dressen her. Next up er det siste klesplasset jeg har, men jeg har litt sånn smågreier også som jeg har lyst til å vise dere. Men det er selvfølgelig rumpebuksene. Jeg bestiller jo de her nesten hver eneste gang jeg har en Junkyard-video, og det er fordi at jeg vil ha mange par av de, fordi jeg bruker de hele tiden. Er det noe jeg bruker, så er det svarte jeans. Jeg har en annen jeans, liksom, som er lysblå, og det er liksom det jeg går i. Ellers er det svarte jeans. Jeg elsker disse her, fordi at det her er små, og det er super stretch. Den sitter så jævlig bra over midjen. Jeg har jo snakket masse om disse buksene her. De buksene her er jo også de mest solgte på Junkyard nå, så det skjønner jeg jo. Det er jo helt nydelig, og de passer til alt, og de er high-waist, elsker high-waist bukser, får en fin midje hvis du er opptatt av det, og de sitter som et skudd, de er lange i beina. Er du en kortere versjon, gjør det ingenting at de blir litt scrankly nederst på beina og sånt, men det er helt nydelig. Next up så har vi noe jeg også bestiller nesten hver gang, og det er beautyblendere. Junkyard har jo masse sminke på deres nettsider, noe som jeg er kjempeglad for. Neste er en tørrspray, tørrshampoo fra Batiste, eller hva man sier. Det her heter Rose Gold, den lukter helt nydelig, brukt neste da. Altså, jeg lever på tørrshampoo, fordi jeg vasker håret mitt 2 ganger i uka, trenger ikke noe mer enn det, men håret mitt blir så jævlig fort fett, og da vil man jo dusje, ikke sant? Men det er jo ikke bra for håret. Så det som er lurt å gjøre er at etter du har dusjet og tørket håret, da sprayer du tørrshampoo. Ikke vent til at håret er fett. Siste ting er en veldig kul ting. De har jo så mye accessories. De selger til og med polaroid-kamera her på Junkyard, var i alle dager, og jeg bare, what? Det er så mye forskjellig der. Blant annet så har de også fått inn sånne her greier, sånn beskyttelsesgreier for AirPods. Og det bestilte jeg meg. Med en liten sånn her, så du kan feste den på nøklene dine, eller du kan, whatever. Jeg synes den var kjempekul. Svart marmor. Gøy å ha. Har prøvd den. Funker dritfett. Er veldig glad i denne, bruker den ofte. Den har også et sånt hull under her, sånn at du kan lade AirPods'a selv om de er i sitt fodral. Kan det bare på svensk, vet ikke hva det heter på norsk. Dere skal selvfølgelig få en rabattkode av meg, og den er 20%. Nelly20 i store bokstaver gir deg 20% rabatt på hele siden til Junkyard, bortsett fra salg og kampanjeprodukter, og det gjelder på kjøp på over 500 kroner. Koden varer helt til 1. mai, så dere har masse tid på å bruke koden, og ja. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!